Blant de store navn Norge og Danmark eier i fellesskap i litteraturen, har vi jo blant annet Johan Herman Wessel. Hans far var, som vi kanskje husker, en brorsønn av Tordenskjold. Og Johan Herman ble født i Norge for 222 år siden. Han var 19 år gammel da han kom til de forenede rikers felles hovedstad, København, for å studere. Han åt og drakk, var aldri glad. Hans støvleheler gikk hans skjeve. Han ingenting bestille gadd, til sist han gadd ei heller leve. Det var Johan Hermans gravskrift over seg selv. Aldri glad, sier han. Tro om det stemmer. Han, hvis humørfylte geniale diktning, nu gjennom et par hundre år, har hørt til vår litteraturskatte. Og hvis diktning er like aktuell i dag som den var den gang, han skulle aldri ha vært glad. Han må ha glemt sin ungdomstid, for det må vel ha vært en herlig tid når blekket sprutet, og han fant ord og form for sitt vidd og sitt skarpe syn på samtiden.